sway. Your job's a joke, you broke, your love life's DOA. It's like you're always stuck in second gear when it hasn't been your day. Och du så de rotade sig, eleverna. Jag hade nog bara varit eleverna, men det syns faktiskt att de vuxna är lika galna. Jag är helt enig. De hiver allt för mycket. Plast och papper i samma bötter. Ingen kyldesortering. Nej, och se här. Mjölkekartong i restavfallet. Att det går an. Och de ska ha mastergrad. Mm. Inte miljövänlighet i alla fall. Ja, men kom igen nu, vi måste skynda oss lite. Jag ska hålla kvällskurs i kvantfysik på vuxenopplärning kväll. Och få farten. Vad är detta? Detta är inte mjölkekartong. Nej, det var några sära grejer. Jag lurer på om det är något jag kan bruka hemma. Ja, kanske. Ja, finner mycket löje här. Sist uka så fann jag en halvvis fin drickeflaska och i huvud så passade till sömmen. Kämpeflott. Det regner netto, Netta. Ja, ja. Men du, ja. Här står det ju noe. Tidsmaskin. Ja, hva betyr det? Tio är ju relativ. Ja, tio är ju ett abstrakt begrepp. För hennes konstant bevegelse mellan fortid, nåtid och framtid. Ja, ja. Ja, alltså, universum är ju en universell tid. Men alltså, det är ju ett annat tidsbegrepp. Ja, det där med tid är ett finurligt fenomen. Mm. Jag har nog läst otroligt många av häftena och tidskrifterna som han Einstein har skrivit. Ja, ja. Och jag ger mig ända över. Jag är säker på att den teorin stämmer att man kan resa i tid. Fantastisk! Då vill jag! Och, vad tid ska man resa då? Kanske ett år ska man till? Och jag husker ett år. Jag har aldrig gjort så lite så i 2007, för då rydde alla. Ja, det husker jag också. Ja. Där vill jag tillbaka igen till alltså. Ja, men hvordan i alle dager? Hva heter det? Men hvordan skal vi få det til? Jeg tror vi må... Her står det at vi kan putte inn et bilde. Bilde, ja. Ja, nå har ikke jeg bilde på meg. Har dere? Bilde? Nei, jeg ser ingenting jeg heller. Nei, litt. Her kanskje... Nei. Der. Er det bilder eller klassebilder? Oi! Ah, det gjør jo ikke det. Det gjør ikke noe om de glass og rammer deg, vel? Nei. Nei, var det 2020 du sa? Ja. Er det noe der fra 2020? Ja, kan vi se. Ja. 20-2007. Knallbra! Der vil vi. Da er det bare til å få bildet inn i tidsmaskinen. Ja. Sett deg inn i kroppen. Vi prøver. Hva skjer? Sees everything you ever wanted. One moment that you capture, just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, plow. Snap back to reality,
Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. That is, he know he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter. He's dope. He knows that, but he's pro. He's so stagnant. He knows when he goes back to this mobile home. That's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't do it. Lose yourself in the music. The moment you own it, you better never let it go. Only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music. The moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better souls escaping through this hole that is gaping. This world is mine for the taking. Ja, god morgen. God morgen, 7B. God morgen, god morgen, god morgen, god morgen. Har dere mistet dere selv helt på skoleveien, eller? Ja. I dag er det mandag, 24. oktober 2007. Og vet dere hva det er? Det er den store ryddedagen her på skolen. Ja. Da kan inspektør Bauge og lærer Ludvigsen fortelle litt mer om det. Vi rydder klassevis både inne og ute på skolen. Og husk at selv om det er snø ute, er det kun lov å kaste på den nedre halvdelen av basketbanen. Og det er kun lov å kaste med sørlig retning på snøballene. Og ikke mer enn 2 meter over bakken på det høyeste. De som skal rulle ute, kommer med meg. Åh, denne dagen. Jeg har lyst til å gjenoppleve den igjen og igjen, jeg altså. Ja, det er rett og slett et eventyr. Høyst enig. Fantastisk. Years ago, when I was younger, I kinda liked the girl I knew. She was mine and we were sweethearts. That was then, but then it's true.
Du, rektor Færås, har du merket at det skjer noe rart her på skolen? Det er nesten ingen elever eller lærere, og det er ingen som gjør rent her heller. Det er bare mystisk, SFO-leder Merete. Men du vet, jeg skal gå av om noen uker, så jeg bryr meg egentlig ikke. Men kan du ikke bare sette inn en vikar eller to og så sveipe over alle klasserommet med en mopp, eller det går? Vent, men så setter du oppvasken i maskinen og låser alle dørene. Da ses vi i morgen. Vent! Jeg glemte å si at du må sjekke om gymsalen er tom, og garderoben er rene. Nei, men hallo? Jeg tror men jeg går hjem igjen nå, altså. Vent! Du kan ikke gå hjem nå, klokka er bare 10. Men jeg har jobbet en hel time allerede, og nevnte jeg at jeg straks skal gå av. Nei, men hallo? Du kan ikke gå av hvis vi mangler halve skolen. Nei, der sier du sannelig noe. Hva det du har der, Merete? Det står at det var en tidsmaskin. Her lå ved siden av trallet til renholderne, så jeg bare tok den med meg inn. Godt tenkt, godt tenkt. Ryddinga starter i det små. Har du streket gardinene på møterom 2 også? Nei, men... Og så trenger vel bordet på fellesrommet, litt møbelpolish, og en rens av sluket på herretoalettet. Nei, men hør nå her, Ingunn. Vi er nødt å finne alle sammen og ta dem med ut fra fortiden. Jeg tror en omgang med Sølvpuss fikser dette her. Sånn! Come on, go somewhere, man. Somewhere, man. What's inside? This is mine.
Jeg sa jo det. Litt sølvpuss og en god mikrofiberklut. Det skal ikke mer til. Se, nå er vi alle samlet her i 2019 igjen. Sa jeg 2019? Vet dere? Jeg skal gå av om ikke så lenge. Ja, man hørte! Har dere hørt det også? Jo, jeg gjentar meg selv litt ofte. Men nå altså, nå tar vi en skikkelig jubileumsfest. Har alle ryddet og fikset klasserommene? Ja! Ja! Det skal være så rent at det gnister og gløder i blanke gulv. Sent from God, I can't breathe when you're gone. Yes, I'm deeply in love. Be my Valentine's. Every single day of my life, my God is sacrificed. Night and day, day and night. Today's the day. I know you feel it beside. I'ma make you glad. Cause today is the day. Tonight's I'ma lay it down. I'ma lay it down. I'ma get up so I can get down. Hear me roar in my thunder sound. I'm the lord of the underground. I'ma call of the jungle. I'ma today is the day. Tonight. I know you feel it beside. I'ma make you glad. Cause today is the day. Tonight's I'ma lay it down. I'ma lay it down. I'ma get up so I can get down. Hear me roar in my thunder sound. I'm the lord of the underground. I'ma call of the jungle. I'ma let's go. I can't wait. Yeah, no. Round the world, I'ma see you go. No, I can't wait. Yeah, no. Round the world, we go. Let us share this moment. Let's enjoy this night. Get the world connected, though you one of a kind. See, we try to reach out, get the world to see. Though we all feel different, you are just like baby. Today's the night. I know you feel it beside. I'ma make you glad. Cause today's the day. Tonight's the night. I'ma lay it down. I'ma lay it down. I'ma get up so I can get down. Hear me roar in my thunder sound. I'm the lord of the underground. I'ma part of the jungle. I'ma let's go. I can't wait. Thank you.
du ska dra herfra. Husk på denne tid og hvor bra det var. Visst finnes det skoler der ute, men ingen heil som denne i vår by.